Nu så står vi här och ska prata med Marianne Hägg från Den Magiska Fabrikken och snacka om jordhälsa och tillbakaföring av näringsstoffer. Kan du fortelle litt bare, hva er Den Magiske Fabrikken? Jo, Den Magiske Fabrikken er jo et biogassanlegg, men det er også mer enn et biogassanlegg. Det er også en gjødselfabrikk som er aktuell inn mot dette med jordhelse. Vi tar imot matavfall fra store deler av innbyggerne på Østlandet og en del næringsmiddelindustri, og også husdyrgjødsel fra landbruk i Vestfold. Og det bruker vi inn i biogassproduksjon og produksjon av biogjødsel. Og hvor lenge har dere drevet med dette? Fabrikken startet opp høsten 2015, men det var et politisk initiativ som startet allerede i 2008. Og du har allerede nevnt litt det her med jordhelse, men hvordan bidrar dere til bedre jordhelse her i regionen? Nei, som sagt så tar vi jo matavfall og gjødsel og blander dette til en suppe, og den suppa den ligger inni de store tankene som er bak oss og bobler. Og der produseres gassen. Gassen er lett, den stiger opp og tas ut av tanken, men suppa er igjen inni. Det som er så flott er at den suppa den inneholder alle næringsstoffene i maten vi har kastet. For vi spiser jo mat for å få i oss næringsstoffer, og det er ikke sånn at de blir borte bare fordi maten blir til matavfall. Så alle næringsstoffene fra maten, alle næringsstoffene fra husdyrgjødsla er i denne suppa. Og den er da et fantastisk gjødselprodukt å bruke ut i ny matproduksjon. Det høres jo fantastisk ut. For å forbedre jordhelse koblet til dette, hva er det for forskningsbehovet? Nei, vi har behov på forskning på dette her med gjødselkvalitet, og særlig dette med hygienisering. Det er jo krav til hygienisering i anlegg, men hva er egentlig godt nok for å sikre god jordhelse og hindre spredning av både sykdommer og skadegjørere? Og se på, ikke sette en temperatur eller en behandling som er dette, tror vi, men rett og slett sette dette er godt nok, så vi ikke bruker unødvendig energi på den delen av produksjonen. Og hva er det for type av støtteordninger som trengs på nasjonal eller på EU-nivå? I dag så gis det støtteordning for husdyrgjødsel levert til biogassproduksjon. Det er en ordning som ligger i jordbruksoppgjøret. Jeg og vi tror at det kunne vært lurt å flytte denne støtteordningen i stedet over på bruken av biogjødsel, tatt den over på dette som går på jordhelse og gjenvinning av ressursene, og også tatt den ut av jordbruksoppgjøret, som bare er en ettårlig forhandlingsløsning. Vi går gjennom naturen ned mot fabrikken. Det vi gjør der nede, det er ikke noe nytt. Nei. Skauen gjør det hvert år, har gjort det millioner av år. Bladene detter fra trærne om høsten. Den detter til bakken. Hva skjer nå? Den blir brytet ned. Næringa blir tatt opp i treet igjen. Sirkulær prosess. Det er akkurat det samme som skjer her, på at det er med vårt avfall, og det går til vår mat. Så det er jo tilbake til næringsstoffer, som er det det handler om.